president. Jeg vil starte innlegget mitt med å takke saksordføreren fra Kristelig Folkeparti for en veldig god jobb med denne saken. Og jeg vil også takke regjeringspartiene for at de langt på vei støtter Høyres forslag, og ikke minst at regjeringspartiene i Stortinget deler Høyres virkelighetsbeskrivelse og støtter vår intensjon i forslaget. Tall fra Fylkesmannen viser jo at det er stor mangel på tilsynsførere, og at mange barn som har tilsynsfører ikke får det tilsyn som loven krever. Det er svært bekymringsfullt når rapporteringen viser at kommuner mangler tilsynsfører til mange barn. Regjeringen omtaler selv tilsynet av barnevernet i statsbudsjettet. Der påpeker de at hele 5% ikke får det individrettede tilsynet i institusjon som de har krav på. I tillegg er det hele 10% av ungene som er under det kommunale barnevernets ansvar, som ikke har fått oppnevnt tilsynsfører. Med tanke på at disse ungene er i en veldig utsatt situasjon, ofte er de svært sårbare, er dette en uholdbar situasjon. Og derfor er det også at Høyre har fremmet dette forslaget. Det er tilfeller av omsorgssvikt i fosterhjem og institusjoner, både med og uten tilsyn. Tilsynsførere skal ha tilgang til fosterhjem så ofte som nødvendig, og tilsynet skal legges opp sånn at barnet kan ta opp eventuelle problemer med tilsynsfører uten at fosterforeldrene er til stede. Det er viktig å sørge for et tilstrekkelig antall tilsynsførere, samt utarbeide en strategi for rekruttering og skolering av det her. Når komiteen hadde høring i denne saken, så var det en ganske spesiell opplevelse. Fordi det var veldig mange gode høringsinstanser til stede, både fra Forandringsfabrikken og fra Landsforeningen for barnehjemsbarn og Fosterhjemsforeningen. Men det var spesielt en jente på 14-15 år, som har gått inn og ut av barnevernet siden hun var 2 år, tror jeg, som satt og fortalte oss politikere hva vi skulle gjøre. Og det som gjorde et veldig sterkt inntrykk på meg, det var at denne tenåringsjenta fortalte oss stortingspolitikerne om at en tilsynsordning, det er jo det der noen som skal passe på at vi har det bra, at vi kan melde fra til noen hvis det er noen som er slem med oss. Men det tilsynssystemet som vi i dag har i Norge, det er jo ikke bygd opp av tillit. For unger som er i institusjon, så kan det være at tilsynsføreren sitter på vaktrommet og drikker kaffe med dem som jobber på institusjon, og så stikker innom rommet noen minutter og hører litt om hvordan det står til der. For dem som har tilsynsfører i fosterhjem, så kunne jeg fortelle at da var det barn som opplevde at tilsynsfører satt og drakk kaffe med fosterforeldrene og hørte når de var på vei ut av hjemmet om det var noe spesielt man skulle ta opp. President, det er ikke sånn det skal være. Dette skal være en person som ungene kan melde fra til hvis de utsettes for overgrep, hvis det er noen som er stygg mot dem, hvis det er ting de har tar opp. Husk på, her snakker vi om barn som ikke har nødvendigvis nære familie, som ikke har en mor og far til å gå til, som de aller fleste unger kan melde fra om hvis noe skjer. Det gjorde et stort inntrykk på hele komiteen, men det var ikke bare det møtet. Det var også for noen uker siden når vi var i Trøndelag og møtte fylkesmannen i Sør-Trøndelag, så forteller han også at det er en uholdbar situasjon med tilsynet, og at fylkesmannen selv føler at det er en ordning hvor man kan gjøre jobben sin tilfredsstillende. Vi har hørt det her fra så mange, og det er derfor også Høyre nå fremmer et forslag om å ta en helhetlig gjennomgang, sånn at vi får et nytt tilsynsordning på plass. Fordi her tar vi ikke det ansvaret som er pålagt oss. Vi skal ta vare på de ungene her, og vi skal ha tilsyn der ungene kan melde fra, og det gjør man ikke i dag. Og derfor også så har jeg store forventninger til hva statsråden og regjeringen
vil gjøre på dette området, særlig når de velger å stemme mot forslaget fra Høyre i dag.